President! Dette er ein viktig og god dag for alle som bur i Troms og Nord-Norge for øvrigt. Vi må erkjenne at innbyggjarane i nord over tid har hatt ein lågare kapasitet på redningshelikopter enn innbyggjarane i resten av landet. Krevende klimatiske forhold, lange avstander og lange mørkeperioder gjør beredskapen i nord særlig utfordrende. Samtidig registrerer vi en økende aktivitet både i kyst- og havområder og på land, noe som vil kunne kreve mer av beredskapen framover. Det er derfor gledelig at vi i dag kan behandle en sak som nettopp vil styrke helikopterberedskapen og redningsarbeidet i nordområdene våre ytterligere. President, det har vært stor enighet mellom regjeringspartiet og FRP om behovet for en ny redningshelikopterbase mellom Banak og Bodø. I statsbudsjettet for 2020 foreslo regjeringen å opprette en ny redningshelikopterbase i Nord-Norge, og etter faglige råd ble basen lokalisert til Tromsø. Arbeidet med etableringen har hatt høy prioritet, og i dag vil Stortinget gjøre vedtak som gir en god løsning både på kort og lang sikt. Det har vært opprettet en felles operert redningshelikopterbase for Tromsø og helikoptertjenester for Sysselmannen i løpet av 2022, basert på sivil innleie. Synergiene mellom redningshelikopterbasen og Sysselmannens helikoptertjeneste vil gi både kvalitetsmessige og økonomiske fordeler. Målsetningen har vært å få etablert en base med høy kvalitet raskt. Jeg vil presisere at en sånn målsetning ikke ville vært mulig å oppnå uten sivil innleie. Jeg vil også minne om at det har vært meldt gjennom budsjettproposisjonen for 2020 at regjeringen ville vurdere om det ville være tjenelig om Forsvaret med 330-skvadronen tok over som operatør av basen på sikt. President, det felles forslaget fra Arbeiderpartiet, Høyre, Fremskrittspartiet og Sosialistisk Venstreparti stadfester at dette vil skje når kontraktsperioden med den sivile operatøren går ut. I mellomtida vil det mellom annet være arbeid med å få på plass planer og etablere den nødvendige infrastrukturen på basen for på sikt å kunne ta imot 330-skvadronen og de nye AW101 SAR Queen-helikopterene. Jeg vil understreke igjen, president, at det alle andre løsninger enn først å etablere basen med sivil innleie vil ha medført en betydelig utsetting. Jeg har lyst til å gi ros både til FRP og til Arbeiderpartiet for den gode og konstruktive dialogen vi har hatt underveis, og som har gitt denne saken en veldig god løsning. President, gjennom medieoppslag er det tidvis sådd tvil om den nye basen i Tromsø vil være en fullverdig redningshelikopterbase, siden den da i første omgang ble operert sivilt og med annet helikoptermateriell enn de øvrige basene har eller vil få. På det svaret ja. Tromsø får en fullverdig redningshelikopterbase på tilsvarende nivå som basene ellers i landet. Den vil få døgnkontinuerlig tilstadevakt og 15 minutts beredskap. Operatøren som er tiltenkt oppdraget har erfaringer fra noen av de mest krevende redningsoperasjonene vi har hatt i nyere tid, og har bestått disse oppgavene med glans. President, regjeringen har i senere årene styrkt redningshelikopterkapasiteten betydelig gjennom å skaffe 16 nye SAR Queen-helikopter som skal erstatte Sea King. Med innfasingen av de nye redningshelikopterne på basene i Bodø og Banak og på sikt i Tromsø, i tillegg til kystvakthelikopterne, vil den 20. basen i Tromsø gi helikopterkapasiteten og beredskapen i nord et betydelig løft.